Men jeg håper på at dere, skal finne ut noe, ikke sant? For det er ikke noe gøy å være siktet for et drap som de har gjort, altså. Det er det ikke. De var sikre på at de hadde rett mann. Spørsmålet var bare hvordan kunne de ta så feil? Asbjørn Raklev ser tilbake på den 10 år gamle drapssaken som er utgangspunktet for at han ville forske på politiets egne metoder. Oslo politidistrikt ga jo meg 5 års studiepermisjon for å forske nettopp på straffesaker mot Stein Inge, for å undersøke hva som gikk galt når det gikk galt. For Stein Inge Johannessen satt 9 måneder uskyldig fengslet. I politiets øyne var han den eneste rette mannen. Han ble siktet og etter hvert tiltalt for drap, men bare dager før saken skulle opp i retten, meldte den reelle drapsmannen seg. Det går til et punkt da, altså, hvor du har et håp om at dette skal gå bra, men til slutt så skjønner du det at nå er det en mektig myndighet som har bestemt seg for å ta det av da. Og da blir du redd. Skikkelig redd. Stein Inge husker godt de mange politiavhørene. Han følte seg helt maktesløs. Jeg skal love deg, altså. Dette her skal ikke jeg hengende på meg, men skal jeg love deg, altså. Uansett om dere finner ut eller ikke, jeg skal bruke vi resten av livet mitt, altså. Etter 3-4 måneder, så våkna jeg om natta og trodde jeg hadde gjort og hadde lyst til å... Jeg ringte til Øystein Storvik, advokaten min, som også var til veldig stor hjelp. Så fortalte jeg at jeg også ville innrømme det, bare for å bli ferdig med det presset. Da. Det var bare et problem. Jeg visste jo ikke hvordan han var drept, men jeg våkna om natta og trodde jeg hadde gjort det noen ganger. Ja. For det er det du får høre hele tiden. Etterforskerne fikk tunnelsyn. De ble preget av altså det vi kaller bekreftelsesfeller. Og da starter etterforskerne å samle inn informasjon som passer overens med deres oppfatning av hvordan verden henger sammen, for å si det sånn. Vårt viktigste arbeidsredskap er politiavhøret. Det jeg opplevde sammen med kollegene mine var at det var et arbeidsredskap vi ikke hadde noe opplæring i. Jeg bruker meg selv som eksempel. Jeg var nok en av de som ved voldsavsnittet på midten av 90-tallet som ble spurt om å ta sentrale avhør av mistenkte. Og jeg snappet opp teknikker fra mine kolleger, og var en av de som brukte manipulasjon eller tilståelsesbaserte metoder under avhørene. Det er nettopp slike metoder som kan ha blitt brukt i Thomas Quick-saken, en sak som opptar Raklev i disse tider fordi han er instruktør i avhørsteknikk. Quick er dømt for til sammen 8 drap basert på tilståelser som han nå har trukket tilbake. For eksempel i en av sakene, så beskriver jo Thomas Quick innledningsvis et operasjonsarr på et av offerene. Men så blir han avhørt 2, 3, 4, 5, 17, 18, 19, 20, altså over 20 politiavhør, og gjennom de avhørene, med samme avhører, så flytter dette operasjonsarret seg fra magen og over til ryggen, og forvandles da til et fødselsmerke. Og nå stemmer det. Ja, offeret hadde et fødselsmerke på ryggen. Hvis det er slik at han er uskyldig, så blir det en prosess som vi må gjennom, som kan bli smertefull. I dag har politiet gått helt vekk fra den gamle tilståelsesbaserte metoden. Men det har ikke bare vært enkelt å endre kurs. Det var flere etterforskere som hadde en høyere posisjon enn meg, og som nok syntes det var veldig vanskelig at jeg kom og sa så klart og tydelig fra at vi må endre avhørsmetoder. Vi har en tilståelsesbasert avhørsmetodikk. Vi må skifte til en mer informasjonsinnsamlende metodikk, hvor vi tester mistanken vår, hypotesene våre, i stedet for å sette alle midler inn for å bekrefte den. Er du klar for å stikke til sykle litt? Stein Inges største ønske etter at han ble løslatt var at politiet skulle ta lærdom av feilet de gjorde mot ham. I dag holder han foredrag sammen med blant andre Asbjørn Raklev for å fortelle sin historie. Livet går forover. Vi skal ikke leve det bakover. Hvis min historie kan være med på litt eller annen endring i positiv retning, da, så betyr det veldig mye for meg.